Kristus er oppstanden. Ja, han er sannelig oppstanden. Ja, han er sannelig oppstanden. Vår Herre Jesus Kristus er her. Nå er det påske igjen. Og nok en gang vil vi ikke få lov til å samles på det kristne sin største høytid. Det er trist, og det gjør noe med mange av oss. Men i dag feirer vi her i kirka påske, på vegne av vår menighet, og jeg virkelig håper at flest av dere bidrar på et eller annet vis hvor dere finner dere. Men det er livet for oss menneskene.
Det pendler hele tiden imellom glede og sorg. Men vårt håp og vår glede at når alt kommer til alt, har vi et evig håp i vår frelser, Jesus Kristus, som lever og gir liv. La oss derfor rope sammen etter Guds nåde og miskunn, når vi sammen roper Kyrie Eleison i en sann glede og takknemlighet. Dette hellige evangelium står skrevet hos evangelisten Matteus. Da sabbaten var over, og det begynte å lysne den første dagen i uken, kom Maria Magdalena og den andre Maria for å se til graven. Med ett ble det et kraftig jordskjelv, for en Herrens engel steg ned fra himmelen, gikk fram og rullet steinen til side og satte seg på den. Han var som et lyn å se til, og drakten var hvit som snø. Vaktene skalv av redsel da de så ham, og de ble liggende som døde. Men engelen tok til orde og sa til kvinnene, «Frykt ikke! Jeg vet at dere leter etter Jesus, den korsfestede. Han ikke her. Han stått opp, slik som han sa. Kom og se stedet hvor han lå.» Skynd dere av sted og si til disiplene hans.
Han støtt opp fra de døde, og han går i forveien for dere til Galilea. Der skal dere få se ham. Nå har jeg sagt dere det. Da skyndte de seg bort fra graven, redde, men jublende glade. Og de løp for å fortelle det til disiplene. Og se, Jesus kom mot dem og sa, «Vær hilset!» De gikk fram og omfavnet føttene hans og tilba ham. Jesus sa til dem, «Frykt ikke! Gå og si til mine brødre at de skal dra til Galilea. Der skal de se meg.» Slik lyder det hellige evangelium. Hvor hen skal du se Herren? Maria Magdalena og den andre Maria møtte Jesus på vei bak fra graven. Disiplene fikk sett Jesus i Galilea. Men hvor skal du få se Herren? Hvor skal jeg få se Herren? Hva mener Jesus når han sier at disiplene vil se ham? Se ham der i Galilea. Det er noe spesielt med ord og hvordan vi bruker ord. Vi sier ofte for eksempel at det er viktig å bli sett av noen. At det er viktig at vi ser hverandre. Da mener vi ikke at det er noen som skal stå og se på oss. At noen står og stirrer. På deg, det hjelper ikke så særlig mye. Deremot kan det være litt ubehagelig. Nei, når vi sier at det er viktig å bli sett, da mener vi at det er viktig at vi blir erkjent. Vi trenger å få bekreftelse på hvem vi er, og hvilken behov vi har. Hurrao. Det greske ordet som brukes når Jesus sier
at disiplene kommer til med å se ham, kan ha betydd noe mer enn bare å se noen med egne øyne. Har roa har forskjellige meninger eller kan brukes som dobbeltmening. Akkurat slikt som når vi sier at noen trenger å bli sett. Harao betyr nemlig også å oppfatte, og da i åndelig betydning. De skulle ikke bare se Jesus, de skulle få en oppfatning om hvem han var. Maria og Maria så Jesus, de skjønte, de opplevde hvem han var og hva han hadde gjort. Men det viste seg at det var ikke nok å ha den kunnskapen. Det var i hvert fall ikke nok til å overbevise disiplene om hvem Jesus var. De hadde ikke sett ham. De bare trodde ikke på de damene, fordi jeg tror at de hadde ikke sett ennå. Det var ikke før enn Jesus viste seg foran dem at de så, virkelig så, at de skjønte, at de tok inn over seg hvem Jesus var og hva han hadde gjort. At han hadde seiret over døden og skapt et nytt håp i verden. Det er mange problemstillinger som vi kan løfte opp i år som alle andre år og prøve å knytte opp til oppstandelsen og håpet. Men det jeg ønsker mest av alt i dagens preken er å løfte opp deg. Ja, deg, deg som sitter og hører på. Jeg ønsker å minne deg på din verdi. At du er du. Og du er ikke hvem som helst. Du er du. Og du er så heldig at du har en Gud som gikk på korset frivillig og vant over døden for deg. Og nå venter han. Ja, vår Gud, han venter etter at du ser ham. La oss forestille oss at du har steinen ennå, fullt eller delvis, framfor åpningen til Jesus grav. Hva trenges til, så du kan dytte steinen litt lengre, eller helt og fullt fra åpningen, så du kan bedre se Jesus Kristus? Hva trenges til, så du bedre kan skjønne at Jesus døde og sto opp for deg, og at du er verdt det? Jeg spurte helt i starten, har du sett Herren? Jeg håper det. Det er du alene som kan svare på det. Det kan hende at du har hatt en merkelig opplevelse i løpet av livet, som gir deg grunn til å tenke, ja, jeg har sett ham. Kanskje har du vært å lese i Bibelen når du trengte svar på noe, og plutselig, da fant du svaret du var å lete etter. Kanskje er du en av de heldige som har hatt en sterk trosopplevelse, hvor hele kroppen blir litt varm og god, og du kan hvile en slags trygghet om at alt blir bra. Eller kanskje har troen alltid vært en del av deg. Men du kan ikke helt sette ord på den og hvordan den fungerer i ditt liv. Ja, troen er et mysterium. Kanskje har du sett hvem Jesus er og er bevisst og trygg. Så er det andre som aldri har følt at de har egentlig sett Jesus. Men husk dette her, uansett. Troen som alt annet er levende og i evig bevegelse. Og det er derfor vi feirer påske hvert år. Vi følger Jesus gjennom sin pine og feirer hans oppstandelse. Håp om at oppstandelsen og troen kan åpne noe nytt inn i oss. Uansett at vi har hatt troen lenge eller nettopp funnet den. Så igjen. Hvor kommer du til med å se Herren? Hvor kommer jeg til med å se ham? I dag har vi blitt fråtatt så mye på grunn av pandemien. Og mange av oss trenger å få bekreftet
og jeg er verdig. Se etter Jesus, og da ser du at du har en Gud som ser deg. Han kjenner deg. Han elsker deg. Og derfor døde han og sto opp for deg. Du kommer til med å se Herren så lenge du er villig til å se. Ære være Faderen og Sønnen og den Hellige Ånd, som var og er og blir en sann Gud fra evighet til evighet. Amen. La oss sammen bekjenne vår hellige tro. Jeg tror på Gud Fader, den allmektige himmelens og jorden skaper. Jeg tror på Jesus Kristus, Guds enebårne sønn, vår Herre, som ble unnfanget ved den hellige ånd, født av Jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfestet, død og begravet, for ned til dødsriket, sto opp fra de døde tredje dag, for opp til himmelen, sitte ved Guds, den allmaktige Faderens høyre hånd, skal derfra komme igjen for å dømme levende og døde. Jeg tror på den hellige ånd, en hellig allmenn kirke, de hellige samfunn, syndenes forlattelse, legemets oppstandelse og de evige liv. Amen. Thank you.
La oss forenes i bønn til vår oppstandede Herre, Jesus Kristus. Herre, vi ber, vekk troens ånd i hver enkelt hjerte. Hjelp oss å se deg og det som du har å gi. Gi oss evne til å ta inn over oss hvilken kraft og håp det er å finne i din oppstandelse. Gi at troen som vi bærer i oss blir til vitnesbyrd for din seier og din nåde. I Jesu navn vi ber. Vi ber for alle som er rammet av sykdom, krig, fattigdom og naturkatastrofer. Hjelp dem, Herre, og vær til trøst i deres situasjon. Kjære Gud, vi ber for alle dem som er rammet av koronapandemien. Vi ber for de syke og for alle som sitter alene hjemme og opplever ensomhet. Vi ber for dem som har mistet jobbene sine og grunnlaget for å sørge for seg og sine. Vi ber spesielt for dem som har mistet håpet. Vær nær dem og rør ved deres hjerter, så de får vite at de ikke er alene. Allmektige Herre, gi at alle opplever en sann glede i sitt liv. I Jesu navn vi ber. Det er med sorg i våre hjerter at vi ikke får feire ditt måltid denne påske. Men uansett takker vi deg, nådige Gud. Du, som gjennom brødet og vinet, har gitt oss del i Jesus Kristi seierrike død og oppstandelse, og dermed gitt oss et evig håp. Styrk oss ved din ånd til vitnesbyrd og tjeneste i verden. I Jesu navn vi ber. La oss sammen be den bønnen Herren har lært oss, og vi ber. Vår far i himmelen, la navnet ditt helliges, la riket ditt komme, la vilja din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldnere. Og la oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde, for riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen.
Ta imot velsignelsen. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sin åsyn på deg og gi deg fred. Amen.